V75 fra Bjerke med jackpot. Det ligger 1 million kroner ekstra i sjurpotten. Det betyr at du kan vinne 5 millioner kroner om du er alene om sju rette denne tirsdagen i en omgang som på forhånd ser spennende ut, altså. Ja, veldig. Noen ordentlig åpne løp, synes den, i hvert fall jeg, og det gjør sitt til at det blir ekstra interessant med de kronene ekstra i sjurpotten som du er innom. Ja, det kan bli store penger denne tirsdagen. Vi skal begynne i V75-1. Du kan få æren av å starte, Hasse, 8 cool tricks. Hva tenker du om sjansen der? At det er en vinnerkandidat, men på ingen som helst måte noen banker som vi skal vurdere i dette programmet. Cool Tricks, han, vi har jo sett den bare kaste seg helt umotivert over i galopp med seieren på gafferen et par ganger. Jeg synes løpet her er veldig åpent og garderer ordentlig bredt. En av objektene mine, det er 3 Eurubia, som ikke er spilt på mer enn 1,9%. Satt fast sist, galopperte innledningsvis nest sist, men gjorde et veldig bra løp faktisk i etterkant av det. Hesten har form, står fint til. Det sier jo litt om hvor åpent det er, så der er et bredt garderingsløp for meg. Ja, jeg er enig i det. Det har vært for mange galopper på Cool Tricks til at jeg synes det kan være noen banker fra spor 8 der. 4 Circles Caviar synes jeg er spennende. 1,5% der. Vant etter pause sist, var bra da. Jeg er også enig med deg i nummer 3, Eurubia. Så par objekter er på 1%, Jørgen. Ja, det er jo ikke enkelt da. Cool Tricks har blitt en veldig vanskelig hest å vurdere, for at han er jo 50 meter bedre enn disse hestene her, men han har jo galoppert nå på slutten, og det bekymrer selvfølgelig litt. Nå vet jeg at de har justert litt etter den siste starten på Biri, og på kapasitet så er den mye bedre enn disse her, og så ser jeg på at Frode Hamre nå har lært den litt grann å kjenne, og at han klarer å holde seg i trav, og da tror jeg at han er mye bedre enn de andre i V75-1. Så jeg tar en sjans, håper han går feilfritt. Ja, han må gå feilfritt. 50 meter bedre, sier du. Det var mye, synes jeg. Ja, si 30. Greit, videre til V75-2. Vi fikk en grønn i den første avdelingen. Det er nummer 3, Birkfax, som er mest spilt her, Jørgen. Du, jeg fortsetter på den grønne knappen, ja. Birkfax har imponert over en lengre periode. Nå har den blitt behandlet siden sist start. Var ute i et veldig tøft løp der fra dårlig spor på Klosterskogen. Det ble rett og slett umulig, men han kom egentlig til mål med fin fart etter slutt, Birkfax. Han er ikke av de raskeste ut, men her tror jeg Vidar Hop er tidlig på pletten og kan eventuelt kjøre seg til tet som han har gjort med flere anledninger tidligere. Så jeg tror at han løser oppgaven denne gangen her, Birkfax. Ja. Jeg er enig. Det blir en banker på 3, Birkfax. Jørgen nevner det mest vesentlige rundt hesten. Kan også legge til at de verste konkurrentene, slik jeg tenker, da, er 7 Vallegrom, går med sko, står i dårlig spor, 8 Kosodin, leter litt etter formen, Frøyepelle er litt på gang opp, men jeg tror Birkfax er kneppet bedre fortsatt, og da er det et holdepunkt. Ja, jeg får henge meg på den grønne knappen og si meg enig med dere, Birkfax, men jeg synes egentlig er litt for mye spilt. Vi får håpe det blir litt mindre til i morgen, men fra et så bra spor her og så god som hesten har vært, så tror jeg også at det er en vinner i V75-2. Vi går videre til den tredje avdelingen og nummer 1, Difficult Ways. Altså, hva tenker du her fra spor 1? Nei, det blir jo, dette er jo en hest med egentlig veldig god vinnersjanse, men det finnes fare for at hesten kan bli overfløyt fra start, og så har hoppa vist form over veldig lang tid, slik jeg synes det. Det er en veldig god hoppe, så jeg går litt imot innom at startsiden kan bli avgjørende. 4 Superb Story kan være en av de som setter litt kjeppere hjula for Difficult Ways, og 4 Superb Story har veldig fin form som lite spilt. De verste konkurrentene dog, det tror jeg er 5 Kalotta, som har gjort det bra tidligere mot Difficult Ways. Gjorde vel det på Jarlsberg, hvor Kalotta måtte gå døden, så Difficult Ways avsluttet strålende fra køen. Så synes jeg det er veldig spennende med 6 Grand Princess i regi Osbjørn Tengserei. Den hoppe som har vært i gang over et par år, var jo tidlig i gang som toåring og så videre, og gjør noen bra løp på sitt aller beste, så den i ny regi er jeg spent på. Jeg er helt enig med Hans Christian her. En Difficult Ways innersporet, det kan fort bli en, kanskje en liten felle. Vi får se hvordan startsiden utvikler seg med 4 Superb Story. Jeg har jo vært lynrask nå på slutten av formen. Der er egentlig veldig bra. Jeg ser ingen seiers, hva skal jeg si? Nå står det stille her. Ingen som er sjanse. Ja, ingen som er sjanse. Ja. Nå stod det helt stille her. Samme det. 8 Electric A. Kanonform på den også. 9 Glamour Tilly. Det går an å nevne alle sammen her i løpet. Jeg anbefaler en ting, og det er alle knappen. Jeg mener jo at det er en helt riktig favoritt der i Difficult Ways, som har vært veldig bra. 3 strake seire. Men er mye spilt. Innersporet kan bli en felle som dere er innom. 5 Carlotta synes jeg er første hesten imot. Og så er jeg også enig med deg, Jørgen, i 8 Electric A har vært veldig bra, så åpent bak favoritten som er en riktig favoritt. V75-4, det er kanskje åpent også her. 13 Hjortefot som er mest spilt, Jørgen.
Har gått feilfritt to ganger på rad nå og gjort det fort, men vanskelige forutsetninger her. Hvis vi ser på løpet, så har alle sammen galopper i raden. Det er vidåpent. Jeg skal dra fram to hester, og de kommer fra strek begge to. Begge står på 3,8%. Nummer 1, Eggejerven, som Bård Humborstad varsler litt grann for. Har gjort egentlig to fine innsatser nå på slutten i Sverige, og så er det nok to Alsaker Åsyn som blir mitt objekt denne runden her. Fått et løp i kroppen nå, galopperte i den siste svingen sist, men gikk glipp av en fin tid da. Nå skjønte jeg at de kommer til å endre litt på den for dagen, og ja, er den, kan denne 32-10 kanskje enda litt bedre enn det, så synes jeg den er superinteressant. Ja, rødt også fra meg. Det er litt interessant der å se på ranken da. Hjortefot og fire Kolbein er de to som har mest spill på seg. Sist sto Kolbein 20 meter bak Hjortefot, og nå er det omvendt etter at Hjortefot vant det løpet der, så fire Kolbein er jo en opplagt strek imot. Ni Sjufax vant med galopp sist, men det er som du sier, Jørgen, jeg synes dette løpet her er vidåpent. Strekhestene kan bli skumle, men her er det mye som kan dukke opp. Jeg tror vinneren har nevnt, og den tror jeg du har nevnt, Christian. Jeg tror at fire Kolbein vinner, og sånn sett spiller den banker. Det blir rødt på 13 Hjortefot. Kolbein, som for det første er en veldig fin traver. Se løpet han gjorde i Bergen nest sist. Det er Nils A. Scholls æresløp, hvor vinneren til slutt er Kavaleren, og det var veldig mye gode hester ute i den sammenhengen der. Der lederen til det gjenstår 550 meter av løpet og bare kaster seg over i galopp. Tidligere i raden så har han avsluttet 27 en runde, blant annet på Jarlsberg. Tredje i niende. Det er en veldig fin hest som jeg tror det er galoppen imot faktisk, slik forutsetningene er nå. Han må feilfritt ut av det. Han galopperte innledningsvis sist, men finner han rytmen sin og han går i trav hele veien, så er Kolbein hesten å slå. Jeg tar sjansen på at han går i trav, og da vinner han. Banker? Ja. Stod alene på strek vel i det løpet i Bergen der også? Jo, likevel. Han gjorde ikke noe dårlig løp. Han svarte jo opp prinsen og flere gode hester hele veien underveis også, så jeg tror han vinner. Det er greit, ja, altså. Et tollepunkt der som ikke er favoritt, et annet valg i øyeblikket. V75-5, der er det nummer 1, Alm Randers, som er favoritt. Det har kanskje ikke vært helt å stole på denne her heller, altså. Nei, hadde man visst Alm Randers fungerer, så er det jo en veldig god vinnersjanse. Fra spor 1 og alt, han er rask fra start, så naturlig nok så er det rett favoritt. Men med tanke på at det har fungert så som så i mange av de siste startene hesten har levert, så er jeg usikker. Alt for mye spill per nå i hvert fall. Fire Lille Halvor, et motobjekt, også den er rask, går gode sprintløp. Men det andre raske hester er tre Moronja, kan jo stelle det litt til for de hestene jeg har nevnt. To objekter i et åpent løp, det er to Spang Stili som nok en gang står ganske fint til. Gjør alltid jevne gode løp, får han det rette løpet, så avslutter han strålende. Og så er det seks Kjølstad-jenta på 3% nå, måtte gå dødens nest sist. Da har holdt hun ikke hele veien inn, men utover det så har hun egentlig ikke gjort dårlig løp. Hun har hatt litt uheldige omstendigheter, blant annet ble dratt bakover i løpet sist, men gjorde heller ikke noe dårlig innsats den gang. Øverste raden leverer hun noen av de løpet hun gjorde der, så har hun faktisk en bra vinnemulighet i denne sammenhengen, tror jeg. Jeg er helt enig. Jeg kan ikke stole på Alm Randers etter pause nå, og sånt noe sprint innerspor. Det kan fort bli en felle det også, for det er flere hester som kan åpne ut i banen her. Hasse har nevnt mye av objektene i løpet. Dra frem nummer 10, Tussegutt, da, som tross alt gjorde en strålende innsats sist, som lite spilt. Det er en 7%-er. Nå kommer kanskje til å øke litt i prosentene den. Og så har vi nummer 7, Alsaker Dragon, som enda ikke har vunnet løp, men jeg har litt trua på hesten til Arthur Bø denne runden her. Det er ikke til å legge skjul på det, og de er inne i sin tid nå, vintermånedene, og da synes jeg de alltid presterer godt, så Alsaker Dragon, det kan hende at det er dags for den nå. Endelig skal det kanskje lykkes for Alsaker Dragon. Jeg er enig i det. Det er en hest som også jeg må ha på. Dere har vært innom favoritten. Vi kan ikke spille Alm Randers alene. Det var jo mange av disse hestene som var ute mot hverandre sist, og da var det 10 Tussegutt som vant foran 7 Alsaker Dragon, og Lille Halvor var jo også i det felt, og det er tre hester som kan vinne dette løpet. Her. Vi blar over til V75-6, så jeg er faktisk litt usikker på hvem som er favoritt akkurat nå, for det er jevnt, men det er 3 South Valley May som er den mest betrodde nå, Jørgen. Ja, det var jo veldig bra sist South Valley May, men da var det tidlig tet. Jeg er litt usikker på om det blir det nå for South Valley May. Du har noen raske på innsiden og noen raske på utsiden, så det er et veldig fint løp der. Hvor bra har ikke nummer 5 Victorious Bonanza vært på slutten av? Den står på 4% nå. Tre strake seiere og har rett og slett imponert nest sist på Biri der. Så det som at Olav Mikkelborg kunne kjørt hvor fort som bare det. Så Victorious Bonanza, den må helt klart
klart løftes fram her, men dette et åpent løp. To SJS Tribute var jo voldsomt snakk om før han skulle starte sist, og så ble hesten strøket for små bagateller, har jeg klart å lese meg til, men dette en veldig bra hest i grunnlaget, tror jeg, så jeg åpent. Ja, jeg enig i det. Hestene 2 og 3 veldig mye betrodd, og det opplagt det streker på bongen, men det flere bak der også. Du har vært innom 5 Victorious Bonanza, som kommer til å bli veldig mye mer betrodd. 3 strake seire også blitt behandlet etter siste starten. Så har vi 4 Cecilior Cox. Sa jeg det riktig? Vet ikke. 4% på den også. Det en bra hest som har et fint spor her. Ja, det et veldig fint dagens dobbel 1 og V75-6 denne runden her, og her ser ikke jeg noen sjansløse i feltet. Sånn sett så anbefaler jeg nok en gang bred gardering. Dra fram 2 objekter fra dypet. En Beluga, fungerer den? Ser ikke bort fra at den faktisk leder hele veien. Og så jeg så imponert over viljen å stå på mot skallen, rett og slett, til 8 Poetry in Motion. Man pratet mye om hvordan det så ut og fungerte i forkant av V75-løpet på Sørlandet sist, men hesten tar seg sammen og virkelig står på. Den tror jeg går inn i en veldig interessant 4-årssesong. Jeg blir ikke overrasket om 8 Poetry Motion vinner fra spor 8 denne gangen her heller. Som nevnt, et veldig fint løp. Ja, spennende løp i V75-6. Det ble rødt på favoritten og en del lite spilte objekter. Vi har finalen igjen, og der det nummer 4 Tale som den mest betrodde, Hasse. Nok i manke fra meg, og det 6 Børkebilly, som jeg synes var rent ut fantastisk på Klosterskogen sist. Noe av det aller beste, eller på det beste nivået til Børkebilly, og jeg tror ikke hun kommer til å gå noe dårligere nå. Har fortsatt 20 meters forsprang på Stas LD, og har flere hester på sin distanse, som gjør sitt til at det vanskeligere for veldig speedige Stas LD, som har form å hente Børkebilly til slutt. Hun har et fint spor for å komme greit ut av det i Volta. Tale står litt vanskeligere til, og litt usikker etter det Hoppa levert i samlet på Klosterskogen, så jeg tror 6 Børkebilly har en toppsjanse. Mange banker du i dag? Da? Alle løpene har du banker. 3 tror jeg vi inne på nå. Ellers det banker uansett. Ja, nei, 3 banker. Jeg trykker rødt på Tale. Jeg trykker rødt på din banker også, Hasse. Nummer 6, Børkebilly. Jeg skal ha med 11 Staselje, som ble 2 bak Børkebilly sist. Men Staselje livsfarlig. Om hun får ligge i rygger i det lengste, så liker jeg også nummer 9, Hauan Mina. Så vi må ha med noen hester her mot Tale, som for mye spilt per nå. Ja, definitivt for mye spilt Tale. Fjerde spor i Volta, sprint. Det ikke noen forutsetninger som perfekte for hennes del. Så dere formen til Kjell Løvdal på lørdag. Den var rett og slett fantastisk. 8 Uberg Lisa. Det ikke de enkleste forutsetningene, men har helt klart toppnivået til å vinne et slikt løp som det her. Om Christian Mamin får litt klaff med posisjonen underveis, så har hun en voldsom avslutning å by på. Så jeg drar frem henne i et, ja, jeg sier det igjen, litt åpent løp. Litt åpent løp i finalen. Det en herlig jackpot-omgang som venter kan bli høy utbetaling. Vi har kommet fram til følgende holdepunkter. Vi kan titte på det her. Det var nummer 3 Birkfax som fikk helgrønt i V75-2. Jørgen tror også Cool Tricks vinner innledningen. Så var det deg og de holdepunktene dine, Hasse. Hvem var det det var igjen? Ja, 4 Kolbein i V75-4 og 6 Børkebilly i V75-7. Men du skal altså ha 1 banker? En banker, ja. Så får jeg låse, gjør det billig i de andre løpene og komme opp med noe lurt frem til i morgen. Det kan bli dyrt dette her, men det ekstra penger å spille om, og vi må levere bongene innen klokken 19:00 på tirsdag.